Raymond Johansen, du snakket i dag om Norge som mulighetenes land. Kan du ytre på det litt? At politikernes oppgave er å tilrettelegge for at folk kan leve sine liv ved å skaffe et godt sikkerhetsnett, sånn at folk ikke trenger å frykte for helsa si, eller foreldre eller unga sine, og at de kan få masse jobber og muligheter å velge mellom og leve fine liv. Det er mulighetene, og vi har tilrettelagt for mulighetenes liv i hele etterkrigstida. Nå må vi fortsette, selv om mulighetene og drømmene er noe forskjellig. Du forteller om en politisk klenge til høyre side. Hvordan kan vi møte disse på en ny måte? Få dem til å vise korta. Begynne å snakke om det som står med liten skrift. Og det er mye. Fortelle inkonsekvensen i politikken deres, at når de snakker om at de ønsker velferdssamfunnet, men er villige til å bruke de største pengene på skattekutt, om skattekutt for de rikeste, så er det et regnestykke som ikke går ihop.